Ja, hei. For det første, takk for invitasjonen. Og at det hyggelig at det fremdeles så mange igjen i salen, så sent på dagen. Vi kjenner jo til seminarene og konferansene. Utgangspunktet for invitasjonen min, eller invitasjonen til meg, tror jeg, ligger, sånn som jeg har forstått det, i det faktum at jeg i 2012 ga ut en bok, en antologi, med titlen «Om nytte og unytte». Og i denne boken så finnes det tekster av musikere og musikkforskere, men også av filosofer, sosiologer, teologer, idrettsforskere og pedagoger, som alle er opptatt av å utvide det snevre nyttebegrepet, som vi da dessverre i økende grad ser ut til å legge som en slags grunnlagpremiss for alle diskusjoner, både om utdanning spesielt og samfunnslivet generelt. I denne boka så skriver for eksempel sosiologen Dag Østerberg om nyttetenkningens relevans og begrensninger. Filosofen Einar Øvrenge skriver om viktigheten av å huske på at livet består av mer enn arbeid og produksjon. Mens mitt eget bidrag, der drøfter jeg muligheten av å snakke om hvorvidt noe kan sies å ha egenverdi i det hele tatt, og hva skulle det måtte bety? Altså verdi i seg selv. Er det noe som finnes som har det? Det er mitt eget bidrag, og knyttet selvsagt til musikk, ikke sant? Så jeg skal ikke mase alt for mye om det. Så da er det egentlig bare å komme i gang. Jeg skal prøve å være flink med den knepperen her samtidig. Der står det, skal du aldri begynne å arbeide i dag, gutten min? Og det var et utsagn som jeg fikk høre flere ganger av min morfar, i løpet av min egen relativt lange utdanningstid. Selv dro morfar til sjøs da han var 14 år. Og faren min, han tenkte nok litt det samme. Han startet for sin del i snekkerlæra etter endt syvårig folkeskole og søndagsskole, som han selv sier. Og han arbeidet resten av livet ved Strømmens verksted og ved Postverkets snekkerverksted, foruten å være tilleggsvalgt da på sin arbeidsplass, i hvert fall på Strømmens stål, vet jeg. Men far aksepterte og støttet mitt valg om å ta artium. I det miljøet jeg kom fra på Lillestrøm, så var ikke det helt vanlig, rett og slett, på 70-tallet. Han aksepterte valget mitt fordi jeg hadde lyst til å bli arkitekt. Og for en snekker så er det selvsagt en relativt respektabel virksomhet. Det ble litt verre da jeg skiftet utdanningsspor, som følge av å ha havnet blant dårlige venner, igjen, faren mins uttrykk. Dårlig påvirkning, og plutselig så ville jeg bli musiker. Og ikke bare så hadde musikere fremdeles på 1970-tallet et litt frynset rykte, når det gjaldt alkohol og andre farer. Men i mitt familiemiljø forstod man nok ikke helt at det var mulig å leve et anstendig og nyttig liv som utøvende eller skapende kunstner. Nå ble det jo ikke til at jeg lever av min utøvende eller skapende musikalske virksomhet, selv om jeg da har også en sånn spor som en sånn låtskriver i ny og ned. Men for å være ærlig, så er det så mange som er mye bedre enn meg til akkurat det. Men jeg lever tross alt et rimelig godt liv på statens lønnsregulativ, som forsker og underviser innenfor kunstfeltet. Altså i noe så rart og sært og smalt som handler om musikkfilosofi. Man kan selvsagt spørre seg om hva en person som meg har å bidra med når det gjelder spørsmål om hva vi skal med høyere utdanning. Og kanskje særlig om vi ser dette spørsmålet i forhold til stikkordene i programmet som jeg så for denne konferansen, hvor det henvises til produktivitetskommisjonen som er i full gang, og spørsmål om hvordan man kan styrke kunnskaps- og kompetanseutviklingspolitikken for å få enda høyere produktivitet. Spørsmålet er selvsagt, hva har kunst og det såkalte humaniorafeltet litt bredere å bidra med i en slik sammenheng? Og når jeg bruker det humaniorafeltet, så tenker jeg at det omfatter altså studier i språk, litteratur, historie, teologi, kunst, filosofi, og så videre, og så videre. Det er liksom utgangspunktet mitt. Og i det jeg videre skal snakke om her i dag, så skal jeg kretse om tre begreper. For det første dette nyttebegrepet, og for det andre verdibegrepet,
Og for det tredje et begrep som vi gjerne omtaler som dannelse eller danning, om dere vil. Jeg håper at jeg har lagt opp sånn at vi får litt tid til spørsmål og diskusjon fra salen etterpå. Ja. Det er jo sånn at mye utdanning det legitimerer seg selv. Vi vet alle at vi trenger ingeniører, leger, jurister og andre nyttige folk. Og det er relativt åpenbart at slik høyere utdanning har en lett match når det gjelder å få aksept for at dette dreier seg om fagfelt som er ytterst relevante hvis fokuset ligger for eksempel på enda høyere produktivitet. For oss som holder på med humaniora og kunst så er det verre. Det må vi bare innrømme. Om det for eksempel er nytte i betydningen direkte innvirkning på høyere produktivitet, jeg klarer ikke engang å si det, som står i sentrum. I våres så ble det publisert en bok med titlen «Hva skal vi med humaniora?» Rapport om de humanistiske fagenes situasjon i Norge. Og arbeidsgruppen bak denne rapporten ble ledet av professorene Helge Jorheim og Tore Rem på oppdrag fra stiftelsen Fritt Ord. Sentralt i denne boka er spørsmål som «Hvor står norsk humaniora i dag?» Hva slags legitimitet har de humanistiske fagene i det norske samfunnet? Hva slags rolle bør humaniora spille i offentligheten? Hva kan gjøres for å fornye feltet og synliggjøre dets samfunnsmessige betydning? Og i et forsøk på å besvare disse spørsmålene så inneholder denne rapporten blant annet diskusjoner om humanioras plass i det norske forsknings- og utdanningssystemet. Det inneholder intervjuer med en gruppe samfunnsaktører på feltet, og det inneholder en oversikt over argumenter som gjerne mobiliseres til humanioras forsvar. Og det er helt åpenbart at folk som jobber innenfor humaniora, og ikke minst da innenfor kunstfeltene, både som utøvende, skapende og som forskende mennesker, men også innenfor utdanningen og høyere utdanningen enn dette, opplever at de på en måte er mer utfordret på dette med å legitimere seg. Altså, hva er samfunnsnytten med denne type virksomhet? For en liten stund siden, så var det oppslag om en avhandling i musikkvitenskap, som altså er da fra Universitetet i Oslo, ikke fra min institusjon, Norges Musikkhøgskole, selv om vi da samarbeider godt. Og denne forskeren hadde altså brukt 3 år av sin virksomhet på å skrive om Marit Larsen, artisten Marit Larsen, og hvordan hun konstruerte seg selv, som forskere gjerne snakker om. Og han mente at hun hadde konstruert seg selv som ekte og autentisk, og så videre, og det var bare tull. Det var sånn som det i hvert fall fremstod i media. Og da får vi selvsagt straks en debatt om hva skal vi med slik forskning. Ikke sant? Skal vi bruke skattebetalernes penger til at noen skal sitte i 3-4 år og komme ut med at Marit Larsen har konstruert seg selv gjennom hele livet som lav, som Are Kalvø sa i en liten kommentar til dette. Så sånne ting må vi hele tiden være forberedt på, med det forbeholdet at jeg ikke har lest avhandlingen, og at jeg regner med at når avhandlinger blir skrevet om i media, så er det ikke alltid på en måte de helt sentrale poengene bare som kommer fram, men altså medier har også en viss interesse av å vri saker og ting for å gjøre det litt kontroversielt, det kjenner vi jo til. Så, men altså, vi må legitimere oss. Det er poenget. Vi holder på med så mye rart. I kveld så skal vi ha et arrangement på Litteraturhuset i Oslo under forskningsdagene, hvor Norges Musikkhøgskole har et eget arrangement med forskere som spiller cello opp ned, med fri improvisasjonsmusikk, altså elgitarister som kommer inn og ikke aner hva de har tenkt å gjøre, ikke sant? Altså sånne ting. Og dette er forskningsprosjekter. Og det er jeg ansvarlig for så vidt siden jeg er forskningsleder ved Norges Musikkhøgskole da. Ok, når det gjelder denne rapporten, for å komme tilbake til den, så identifiserer denne humaniora-rapporten 4 områder der det står særskilte ting på spill for humanioras samfunnskontrakt. Det vil si, det er hvor man mener hvor humaniora og kunstfagene også faktisk kan sies å fremstå som en verdisektor. Det er et begrep jeg skal komme tilbake til, verdisektor, begrepet verdi.
Men det handler det man tenker at humaniora bidrar til inn I samfunnet, altså høyere utdanning innenfor humanistiske fag og forskning innenfor dette, det handler om offentlighet og dannelse, det handler om forholdet mellom det nasjonale og det globale, det handler om nytte og beredskap, og det handler om vitenskapssyn og egenart. Og det som jeg synes viktigst I denne rapporten, det at den ikke minst tar til ordet for en idé om humaniora som en type vitenskapelig beredskap som gjør oss bedre rustet til å takle kriser. Altså som setter oss I stand til å takle det uforutsette, det usikre og tilfeldige. For det jo det I mange sammenhenger sånne forskere som meg da jobber med. I kjølvannet av denne rapporten ble det ført en lang rekke debatter og diskusjoner I norske medier omkring akkurat sånne spørsmål som dette. Noe som slo meg når jeg fulgte denne debatten, var at mye av diskusjonen om denne nyttefunksjonen, altså samfunnsnytten som humaniora og kunst eventuelt skal ha eller eventuelt ikke har, mye av den diskusjonen det styres av hvordan man definerer selvsagt nyttebegrepet. Sånn det jo alltid. Altså kunst og humaniora nyttig? Ja, hva mener du med nytte? Det selvsagt det filosofiske spørsmålet. Og det liker vi å slenge tilbake da. Det spørsmål rett og slett om man har et smalt eller trangt eller ekskluderende nyttebegrep. For eksempel med fokus på at all høyere utdanning helt eksplisitt skal lede til øket produktivitet. Det vil si da gjerne I betydningen av øket materiell produksjon. Det vil si nytte I denne sammenhengen defineres som matnytte. Altså gi meg noe jeg kan bruke nå. Og det skal være effektivt, og jeg skal tjene penger på det til slutt. Bunnlinjen økonomisk. Hvis man har et så ekskluderende nyttebegrep, et så snevert nyttebegrep, så får, mener jeg, humaniora problemer. Det et nyttebegrep vi har vanskelig for å forholde oss til. Fordi at humanioras nytteverdi heller kanskje må sies å ligge I retning av dette ordet dannelse. Så kommer litt tilbake hva det måtte handle om. Altså, det høres ut som en borgerlig fordom, selvfølgelig. I hvert fall så ble det betraktet sånn I min studietid. Dannelse, det var noe borgerskapet hadde. Og vi, som gikk I olabukser da I operan, vi demonstrerte mot denne yttre dannelsen, ikke sant? Det ikke den form for dannelse jeg snakker om, men jeg kommer tilbake til det som sagt. Dannelse, ja. Med dannelse så mener jeg en slags indre dannelse, en utvikling av mennesker I retning av kritisk tenkende individer, ansvarlige borgere med demokratisk holdning, toleranse og så videre. Og det en slags beredskap for utfordringer I en fremtid vi egentlig da ikke kjenner. Så kan man si, hva har dette med nytte å gjøre? Bidrar humaniora med relevant kunnskap til fremtidens Norge? Relevant jo et annet sånn stikkord, ikke sant? At man skal være nyttig og relevant. Altså, mitt poeng at hvis vi tviholder på det smale nyttebegrepet, det ekskluderende nyttebegrepet, det vil si der hvor nytte synonymt med matnytte, så svaret kanskje nei, egentlig ikke. Eller altså, vi har I hvert fall problemer med å forholde oss til det. Men, om vi utvider nyttebegrepet en smule, og operere med et bredt og inkluderende nyttebegrep, da kan svaret definitivt bli ja. Da har både humaniora og kunstfeltet, mener jeg, definitivt bidrag til nytte for både individer og samfunnsutvikling. For eksempel, først Comenius, en gammel filosofisk pedagog, som rett og slett sa sånn, nytte, det alt som gjør livet godt å leve. Det nyttig. Og det å utvikle en historisk kunnskap som kan komme til nytte I vurderingen av dagsaktuelle spørsmål, for eksempel, eller en slags filosofisk klokskap som kan handle om å vurdere hvordan man best kan benytte den teoretiske kunnskapen og de praktiske ferdighetene man har, det å utvikle en generell følsomhet ved å forholde seg, for eksempel, til kunstfeltet, det vil jeg hevde alt ting som kan gjøre litt bedre kan gjøre livet litt bedre å leve og samfunnet litt bedre å leve I. Og dermed så kan man altså si at humaniora definitivt kan knyttes til et bredt og inkluderende nyttebegrep.
Så langt, så godt, kan man si. Det altså mulig å hevde og for så vidt argumentere relativt logisk for at den humanistiske forskningen, høyere humanistisk utdanning, høyere utdanning innenfor kunstfeltet og så videre, bidrar inn i samfunnet på den måten. Og det for så vidt også en del av vårt samfunnsmandat, kan man si. For eksempel min egen institusjon, Norges Musikkhøyskole, har definitivt et slikt samfunnsmandat. Men for å være en virkelig vrien, da, så har jeg rett og slett tillatt meg i denne boka som jeg snakket om nytte og unytte, å samle et knippe forskere og tenkere som spør om, er det noe så viktig at alt skal være nyttig? At alt skal være relevant? Selv innenfor utdanningstenkningen så kan man stille sånne spørsmål. Må det være slik at alt skal kunne brukes, helst nå? Må det være slik at alt skal være godt for noe? Er det ikke rom i utdanningssystemene våre for å tenke at av og til så er det noe som er godt? Punktum, finale. Må vi alltid videre et annet sted? Finnes det altså ingenting som har verdi i seg selv innenfor utdanningstenkning? Har ikke utdanning egenverdi, noe som helst, uansett? Slik jeg ser det, så er et av humaniora og kunstens viktigste bidrag til samfunnet det å stille spørsmål ved alle tatt for gittheter, som det heter. Altså alle selvfølgeligheter, det vannet vi svømmer i. Som en sa at fisken vet jo ikke av vannet han svømmer i før han blir dratt over ripa av en fisker. Og da utvikler han plutselig en desperat interesse for havet. Tatt for gitthet. Og dette at humaniora og kunstens viktigste bidrag til samfunnet er å stille spørsmål ved alle våre tatt for gittheter, det er mitt hovedbudskap i dag. Og det er et hovedbudskap som jeg for min del synes er så viktig, som jeg derfor vil utvikle og sågar gjenta i det følgende. En av de aller største tatt for gitthetene, mener jeg, i samfunnet vårt i dag, er nettopp nyttetenkningen. Relevanstenkningen, og gjerne da en meget snever forstand. Altså, vi er så innsyltet i den måten å tenke på, at vi har veldig vanskelig for å tenke om oss selv som noe annet enn på en måte produsenter og konsumenter. Og jeg må innrømme at jeg får et inntrykk av at det ligger et nok så snevert og smalt nyttebegrep bak en tenkning som knytter seg tett opp til formuleringer som for eksempel da enda høyere produktivitet. Med utgangspunkt i mitt eget fagfelt, altså musikk- og kunstfilosofien, så vil jeg stille spørsmålet produktivitet i forhold til hva da? Hva skal det produseres mer av? Nå er det jo sånn at selve begrepet produksjon er hentet fra industri og næringsliv. Og der hører det også hjemme. Det er vel og bra. Men om dette begrepet for eksempel overføres til måten å snakke om utdanning på, så tenker jeg at da har vi litt problemer. Fordi at jeg tror at det å snakke om høyere utdanning som en form for produksjon, det er å innsnevre hva høyere utdanning og forskning handler om. Og jeg mener at i høy grad er en fare for at det skjer i samfunnet vårt i dag. For hva er det vi produserer i høyere utdanning? Kunnskap? Mennesker? For å ta det siste først, produserer vi mennesker, altså disse studentene som vi da spyr ut i tråd med økende krav til gjennomstrømningshastighet og belønninger i andre enden fra departementet av vi får penger fra til alle høyere utdanningsinstitusjoner, ikke sant? Alt etter hvor mange studenter vi eksaminerer i året ut. Så det gjelder ikke å stryke for mange, altså. Filosofisk sett så er det veldig problematisk å knytte produksjonsbegrepet til menneske. Siden mennesket ikke er et produkt. Mennesket er ikke en ting. Det er levende individer. I Morgenblad for nå sist helg, så jeg at Torbjørn Røe Isaksen, som jeg vet jo har vært her tidligere i dag, var referert i det han skal ha uttalt
at det å øke kompetansen i hele den norske befolkningen handler, citat, om hvordan vi utnytter befolkningen til glede for verdiskaping og næringsliv. Og da må jeg si, da når jeg leste det i avisen på lørdag, så tenkte jeg at, vel, hva har vi glemt oss, vet du? Vi har glemt mange sånne, der var den. Nå var jeg in time. Det typisk sånne humanister og kunstnere, ikke sant? Det helt udugelig på sånne ting. Ok. Isaksen. Om hvordan vi utnytter befolkningen til glede for verdiskaping og næringsliv. Nå viser det seg at jeg sjekket opp dette da, denne journalisten. Jeg tror ikke han hadde vært helt etterrettelig, rett og slett, denne journalisten, altså. Vi har sjekket opp på regjeringens hjemmeside, og det står ikke noe sånt der, som journalisten hevdet, som jeg, i hvert fall ikke som jeg fant i løpet av formiddagen i dag. Sånn at det viser seg ved litt nærmere undersøkelser at dette muligens er litt vel fritt sitert fra journalistens side. I alle fall så fant jeg altså som sagt ikke. Men uansett, det er et interessant poeng som journalisten i alle fall prøver å få ut av Isaksen her. Fordi det gir man en anledning til å understreke min holdning til dette. Det er faktisk slik i mitt hode at det er verdiskaping og næringsliv som skal glede befolkningen. Og ikke omvendt. Jeg holder fast ved at mennesker ikke skal utnyttes. Mennesker er subjekter altså, ikke ting. Og det er for så vidt en relativt anerkjent faktum i all moralsk tenkning. Kunnskap er heller ikke en ting. Kunnskapsutvikling dreier seg like mye om prosesser som om produkter, sier de som jobber innenfor dette feltet. Og da kan man jo spørre om produksjonsbegrepet kan ses i relasjon til verdibegrepet, om hvordan det forholder seg. Jamfør dette begrepet verdisektor ovenfor. Hva slags verdier er det høyere utdanningen skal produsere? Handler verdier utelukkende om det som er direkte arbeidslivsrelevant? Et sentralt poeng i min lille refleksjon her, blant dere i dag, og for så vidt en rekke tidligere anledninger også de siste årene, det har vært rett og slett en utvidelse av nyttebegrepet, forsøk på å utvide nyttebegrepet, og da har jeg for min del havnet opp i en sånn paradoks, som vi som jobber inn for det filosofiske feltet er, elsker, ikke sant, å bare reise sånne paradokser og så si hei og ha det, og gå. Kan du tenke på det en stund? For eksempel at jeg argumenterer for at det er noe som det er nyttig å være unyttig. Nytten av det unyttige. Og da må man selvsagt spørre da, når man holder et foredrag om det i alle fall, hva betyr et slikt paradoksalt utsagn? Jo, det handler kort sagt om at livet består av mer enn arbeid og produksjon. Arbeid og produksjon, det er nyttig. Vi må ha både arbeid og produksjon, ingen må misforstå meg på dette. Og vi må alle arbeide og produsere, selvsagt. Men altså, livet handler om mer enn arbeid. Og i denne sammenhengen også er dette relevant inn i debatten om høyere utdanning og utdanning generelt, mener jeg. Fordi utdannelse handler også om mer enn utdannelse for arbeidslivet. Det er forskjell på utdannelse og dannelse. Og utdannelse handler også om dannelse. Hva er nå dette, og hvordan henger dette sammen? Utdannelse, det er rettet mot et bestemt mål, som vi tror vi er i stand til å definere. Ikke sant? Vi utdanner for fremtidens arbeidsliv og samfunnets fremtidige behov, selv om det da selvsagt er vanskelig å spå, især om fremtiden, som det heter. Vanskelig å vite hva vi trenger i fremtiden. Dannelse, derimot, er noe som pågår gjennom hele livet. Utdannelse, man går inn i et skole- og et utdanningsforløp. Etter 3 år så får man en bachelor, etter 5 år så får man en master, og så videre. Det er en eksamen i utdannelse. Det finnes ikke eksamen i dannelse. Fordi at dannelse er noe som pågår gjennom hele livet, også i høyere utdannelsessammenheng. Og dannelse handler egentlig mer om måter å være på, enn det handler om bestemte kunnskaper og bestemte ferdigheter som man behersker.
Det handler blant annet om å utvikle en menneskelighet, som jeg har vært inne på i sted, og klokskap, som er viktig for å kunne vurdere hvordan vi best mulig kan bruke den kunnskapen og ferdighetene som utdanningene våre har gitt oss. Det er dannelsesaspektet, og alle høyere utdanninger inneholder den type dannelsesaspekter, som altså ikke er direkte matnyttige. For eksempel på Norges musikkhøyskole så er det jo stort sett folk som skal lære å spille et instrument som går det, altså det er hoveddelen av våre studenter, og de skal ut som, og i det profesjonelle musikklivet, klassiske musikere, folkemusikere, jazzmusikere, og så videre, og så videre. Men så har de ikke bare, de holder ikke bare på med å øve hele dagen, ikke sant? De har andre fag, andre temaer, musikkhistorie. 5 minutter igjen, da skal jeg rushe. Dannelse handler om praktisk klokskap, for å sitere Aristoteles. Og i tråd med dette, så er det ikke bare helt nødvendig å problematisere nyttebegrepet, vi må også problematisere verdibegrepet. Og flere av oss husker selv om verdikommisjonen, og hvordan de slet med dette, for noen år tilbake. I invitasjonen til denne konferansen ble jeg stilt spørsmål om kultursektoren kan framstå som en verdisektor, og mitt svar er selvsagt ja, det kan den, men jeg vil altså drøfte verdibegrepet. Og spørsmålet om kultursektoren betyr at kultursektoren i denne sammenheng, kunsten og humaniora, da, skal måtte argumentere for sin nytte og relevans utelukkende knyttet til verdier av økonomisk karakter i arbeidsliv og produktiviteten, så vil jeg si stopp en halv. Og da siterer jeg sosiologen Dag Østerberg, som i sitt essay i denne boken som jeg ga ut for et par år siden, da, sier at det er mulig at kulturlivet kan bidra til bedre folkehelse og øket produksjon, men kulturlivets hovedanliggende er noe annet. Kulturlivets hovedanliggende er noe annet. Hva er så dette annet? Hva er det kulturliv og kultursektoren kan bidra med som defineres som dette annet? Og dette annet har med det å gjøre at livet består av mer enn arbeid og produksjon. Og i den sammenhengen så har jeg selv knyttet meg til tanker som jeg har funnet hos den tysk-jødisk-amerikanske filosofen Hannah Arendt, som har skrevet en del om dette i en bok som heter Vita Activa. Og der drøfter hun menneskelivet i forhold til tre hovedaktiviteter, arbeid, produksjon og handling. Arbeid, produksjon og handling. Både arbeid og produksjon er viktige. Vi må alle arbeide og produsere, som jeg sa i stad. Men Arendts poeng er at vi lever ikke for å arbeide og produsere. Vi arbeider og produserer for å leve. Arbeid og produksjon er det Arendt kaller middelpregete aktiviteter. De har mål utenfor seg selv. Deres verdi ligger i det målet som ligger utenfor. Jeg pleier å bruke eksempelet med å lage mat, det er arbeid. Vi må alltid arbeide. Å snekre et bord, det er produksjon. Det er også kjekt å ha. Det å invitere venner til et måltid som jeg har laget ved det bordet snekkeren har produsert, det er imidlertid ikke arbeid og ikke produksjon, og det er helt meningsløst å spørre om nyttige ved å invitere venner til et måltid. Det skjønner vi, de fleste av oss, vil jeg håpe på. Fordi at det handler om noe helt annet. Det handler om handling, sosial aktivitet, sier Hannah Arendt. Og slike handlinger har egenverdi. Og derfor, dette annet er altså knyttet til kunst, opplevelser for eksempel, i retning av noe som har egenverdi. Kunstopplevelser er en sosial handling. Det er ikke arbeid og produksjon. Og slik sett så kan da også høyere utdanning innenfor kunst og humaniora bidra til å minne oss om at livet er noe mer. Det handler om å tillate oss selv å være i en god kunstopplevelse uten å stille spørsmålet hva er det godt for hele tiden. Det holder lenge at det er godt. Og det samme gjelder selvsagt venner, selskap, lek, sportsopplevelser, å være sammen med barna våre, naturopplevelser, og så videre, og så videre. Vi skal ikke spørre etter vitsen med det. Da er vi liksom ute og sykler litt. Jeg argumenterer altså for at kunst og kultur hører til de tingene i livet som primært er der for å gi oss disse opplevelsene, som strekker seg ut over arbeids- og produksjonsliv, og som kan bidra til å gi livene våre mening, rett og slett. Det er banalt og nettopp nesten pinlig å minne om det. Men også i en diskusjon av høyere utdanning må vi kunne snakke om at mennesket ikke er til for produksjonens skyld. Jeg kan ikke se det annerledes altså, enn at det må være omvendt. Om vi glemmer at livet består av noe mer enn arbeid og produksjon, sier Hannah Arendt, så fratar vi mennesket gleden ved det hun kaller de formålsløse aktiviteter. Og vi tømmer livene våre for mening, sier hun. Og dessuten så legger vi forholdene til rette for en samfunnsutvikling i totalitær retning, når man fratar menneskelig frihet. Men betyr ikke det at kunst og kultur og sånn er nyttig om det gir livene våre mening utover hverdagen? Jo, det gjør det. Men da snakker vi faktisk akkurat om paradokset nytten av det unyttige. Og der
tror at jeg skal stoppe. Jeg har en, du ga meg 5 minutter i stad. Har jeg virkelig brukt opp 45 minutter allerede? Nyttig. Et lite øyeblikk skal vi se om jeg kan stoppe der. Ja, det tror jeg kan. Jo, jeg kan avrunde med et spørsmål til salen. Vi vet alle at vi ikke kan snakke om de viktige tingene i livet. Altså disse unyttige tingene som vi ofte setter så stor pris på. Vi kan ikke snakke om dem i termer av lønnsomhet og produktivitet og relevans. Eller øket produktivitet, vennskap, naturopplevelse, lek, kjærlighet, skjønnhet. Altså det er hinsides dette. Og hvor er slike verdier i det politiske livet, kan man spørre seg om. I utdanningspolitikken. I høyere utdanningspolitikk. Og jeg mener at det er den veien humaniora og kunstfagene må gå for å argumentere for sin verdi, nettopp fordi at de stiller spørsmålstegn ved våre tatt for gittheter i retning av et slags produksjonshysteri, for å sette på spissen. Og i denne salen må det være tillatt å stille spørsmål om et slikt fullstendig marginalisert, om en sånn måte å tenke på er fullstendig marginalisert under altså et hysterisk fokus på øket materiell produksjon. Og mitt avsluttende spørsmål til forsamlingen er om det i så fall er i vår interesse at det skal være slik. I hvem sin interesse er det at det skal være slik? Det er for så vidt et spørsmål i god sosialdemokratisk tradisjon, vil jeg tro. Takk. Ikke helt, men uansett, nei, men René Rasmussen skal få stille spørsmål. Jeg går ut fra at det kanskje er flere. Tusen takk for en kjempefin innledning. Ja, siden jeg da har vært student på denne, hva heter det, nyttige, unyttige utdanningsinstitusjonen, ja. Sammen med flere her i salen faktisk, og det er sikkert flere både humaniora, tidligere humaniora-studenter her også, så har jeg... jeg vet ikke, kanskje vanskelig spørsmål til deg. Jeg kan i hvert fall ikke besvare det, hvis du er bekymret nå. Du nevnte produktivitetskommisjon. Mm. Og de har jo sett litt i Danmark. Mm. Der har de jo sett litt på om ikke man rett og slett bare skulle fjerne studier som, hvor man utdanner folk enten til et lavtlønnsyrke, eller rett og slett hvor det er stor fare for arbeidsledighet. Mm. Og i tillegg så tidligere i år på en sånn, et seminar eller der hvor studentbarometeret ble lagt fram, så sa også Torbjørn Røe Isaksen at han ville se på klassestørrelsene, kan du si, i fagene. Mm. Og bør det være færre enn 20? Mm. Ja. Ja, nå var han litt i dag da. ja, det, jeg vet at det er en liten utfordring hvor det er nå. Nå var han litt sånn rundere i dag, synes jeg. Han sa riktig nok at man skulle beholde bredden i utdanningssystemet, så han var litt rundere i dag enn det han var i januar da. Men hva tenker du om en slik tankegang? Og hvilken politikk tror du at dagens regjering vil føre overfor disse da unyttige eller nyttige, ja, fagene? Ja, ok. Hvor lang tid har du? nei, det er klart, altså, det er en type problematikk og en type spørsmål som vi lever med ved sånne institusjoner som våre hele tiden. Og vi vet jo godt at vi per dags dato lever fremdeles på stor fot, egentlig, når det gjelder kunstutdanninger, for eksempel, i Norge. Vi skal ikke lenger enn til Danmark, eller til England, eller Holland, eller et eller annet sånt, så er forholdene helt andre, og ting legges ned og smales inn, og så videre. På den andre siden så lever vi jo et av verdens rikeste land, som det gjerne heter. Og hvis ikke vi har råd til den type virksomhet, så hvem skulle ha det, kan man si. Men altså, jeg tror at ofte så tvinges humaniora, folk og kunstnere inn i en sånn, du må på en måte tute med ulvene, fordi at, la meg ta et eksempel fra skolen. Jeg har jobbet som 10 år som musikklærer i ungdomsskolen og overlevd. Det kjennes ut som vår forrige inkarnasjon, men det begynner å bli lenge siden. Men uansett, jeg har vært der og har jobbet og forsket på dette. Hvordan argumenterer man for et sånt fag i grunnskolen? Og det er fortsatt de samme typen argumenter som man bruker for i høyere musikkutdanning. Og da handler det om rett og slett at vi har prøvd å tute med ulvene og si at
Hvis vi driver med musikk i skolen, så får vi bedre karakter i matematikk, og det viser jo alle PISA-undersøkelser at vi ligger så dårlig an i matematikk, og derfor skal vi satse mer på musikk, så vi får bedre karakter i matematikk. Jeg mener at det er en veldig dårlig måte å argumentere på. For det første har man argumentert på dette siden, om dette siden Platons tid, og ingen har noensinne brydd seg om det, altså av politisk makt. Ingen har noensinne brydd seg om det. Så jeg tenker at det på tide å finne en annen type argumentasjon. Det like greit å gå utenfor og snakke på en annen måte, og da synes jeg det verdt å forsøke i hvert fall på å snakke om nettopp sånne paradokser som nytten av det unyttige, og at å snakke om det gode livet, og snakke om at livet er mer enn arbeid og produksjon, altså gå inn i verdispørsmålene, rett og slett, i dette. Så kan man si at utdanninger som jeg representerer, de er ekstremt dyre. Det er bare legestudier som er like dyrt som oss. Vi har veldig mye en-til-en undervisning, rett og slett. Ikke sant? Det vet disse jentene en del om, ja. Men det blir mye bra ut av det, som vi skal høre senere. Det er klart at hvis et sånt regime skal legges på høyere musikkutdanning, så blir det rett og slett umulig å drive, selv om vi selvsagt også kan godt utfordre oss å tenke litt nytt innenfor det feltet der også. Det mener jeg sikkert noe å hente på å bli utfordret på sånne ting, og måtte tenke nytt, liksom. Ikke bare seile og gjøre som vi alltid har gjort. Når det siste spørsmålet om dagens politiske regime, så vet jeg egentlig ikke så veldig mye. Jeg la merke til at Vidvei i en av sin første artikler i Aftenposten skrev om at i motsetning til den rød-grønne regjeringen, så la den nye regjeringen nå vekt på kulturens egenverdi. Det så jeg. Jeg har ikke sett noe til det etterpå, da, men det er en annen ting. Egentlig så mener jeg at det er et problem at det samlede norske politiske partisystem fra i hvert fall fra SV og til Høyre, egentlig gjerne argumenterer for kunst og kultur på en instrumentell måte, som vi sier. Altså, vi må på en måte vise at vi er nyttige, og at vi er lønnsomme og det der. Det er ingen som hittil våger å gå imot den strømmen. Det som jeg driver med vil jeg kanskje definere som en type sånn filosofisk kritikk av dette, som forhåpentligvis også kan ha et slags politisk potensial. Da. Så kan den som vil ta ballen, ta den opp.